President, mitt spørsmål går overraskende nok til statsråd Erik Solheim. Og det går på fangst og lagring av CO2. Det er jo ingen i denne sal som har vært uenig i at det er viktig å ta hensyn til de helsemessige effektene av renseteknologi. Og derfor så er heller ikke det et relevant poeng å trekke inn i denne sammenheng fra statsrådens side. For å vise til statsrådens forrige svar til meg, så er jeg også, og Høyre også enig med statsråden i at vi ikke skal skrive ut blankosjekker fra statens side for alle nye renseprosjekter. Det er jo heller ikke det som er poenget. Det er jo det man nettopp har gjort på Mongstad, der man har skrevet ut en blankosjekk til Statoil. Det man må gjøre er jo å avgrense skattebetalernes risiko og ansvar i nye renseprosjekter. Men samtidig så må man erkjenne at det blir ingen rensing av andre prosjekter dersom ikke staten også gir et bidrag til ny renseteknologi. Og statsråden var nok så kategorisk i spørretimen 1. desember 2010, da han ble stilt det samme spørsmålet om staten kunne bidra til rensing andre steder, og da konkret i Elnesvågen. Da var svaret på det nei. Nå sier han at Gassnova skal vurdere det. Og hva ligger det da i denne vurderingen? Ligger det i den vurderingen at man skal bidra til å dekke fremtidige renseprosjekter? Og vi snakker ikke her om 25 milliarder, slik man gjør på Mongstad. Siemens har anslått og er villig til å ta risikoen på et 2 milliarders renseprosjekt i Elnesvågen. Er staten da villig til å gi et bidrag utover kvotepris, slik at dette blir mulig, både der og kanskje andre steder hvor det er relevant, og Alcoa da var nevnt i Finnmark? Statsråd Erik Solheim. La meg først si at det er veldig viktig og veldig gledelig at både KrF og Høyre nå kommer opp og så tydelig gir til kjenne at helsefare må ligge til grunn for enhver videre utvikling av Mongstad. Helsefaren ser ut til å være mindre enn vi trodde i fjor. Det er veldig gode nyheter. Det betyr at det er større sjanse for å få gjennomført prosjektet tidligere. Men at vi ikke kan se bort fra helsefare, tror jeg da vi har et bredt flertall i Stortinget bak oss. Det var en del uttalelser i mediene som kunne tyde på noe annet. Jeg får brev fra folk i Lindås som er redde, og jeg må kunne svare dem i trygghet at utslipp fra et fullskalaanlegg på Mongstad ikke vil overstige noen reell helsefare. Så til spørsmålet om statlige bidrag til andre teknologifangst- og lagringsprosjekter andre steder i Norge, Fræna, Hammerfest, Kårstø, hvor det måtte være alle andre steder. Det må vi komme tilbake til. Det er Gassnova som nå skal gå inn og se på de nye prosjektene som er der. Kårstø er en annen kategori, men Fræna og Hammerfest og eventuelt andre. Det er tillitvekkende at det er store internasjonale bedrifter som sier at de kan gjøre det, som Siemens eller koreanske Daewoo i allianse med norske aktører. Det er ikke liksom, selskap man kan sette til side den kompetansen de har. De har stor kompetanse, men de er nødt til å se på alt det som ligger i industrikontrakter vanligvis, med liten skrift. Er de villige til å ta den reelle risikoen som de sier at de skal ta? Alle disse spørsmålene må man gå grundig gjennom. Er teknologien moden nok? Er det sannsynlig at det kan gjennomføres? Og det statlige organet til å vurdere dette er Gassnova, og de får et oppdrag om å vurdere det. Astrup til oppfølging. Ja, jeg oppfattet vel ikke at det var spesielt klargjørende. Fordi man henviser her til at Gassnova skal gjøre en vurdering. Men spørsmålet er jo hvilke prinsipper som ligger til grunn for den vurderingen. Er det slik at man er villig til å ta den risikoen det er å satse på flere prosjekter enn bare Mongstad, som jo er blitt et symbolprosjekt som nå kommer så langt ut i tid, og til en pris og til en kostnad, og realisert til en tid som gjør at den sannsynligvis blir mindre aktuell og relevant for andre land enn det den ellers kunne vært, spesielt i lys av at to land i EU nå skal fatte investeringsbeslutning på fullskala rensing i 3. kvartal 2011, faktisk basert på aminteknologi. Det er kanskje verdt å minne statsråden om at det ikke var Apollo 1 som landet på månen, men Apollo 11, og at det kanskje er dumt å legge alle eggene i en kurv. Men det forutsetter altså at staten er villig til å bidra utover kvotepris, men med klart avgrenset risiko for skattebetalerne. Er statsråden villig til det? Statsråd Solheim.
Jeg må si meg enig med representanten Astrup at svaret ikke var spesielt klargjørende. Men det var i dette tilfellet med hensikt. For en statsråd på å forhåndsklargjøre milliardutbetalinger fra statskassen, det er ikke vanlig på Stortingets talerstol og krever en noe grundigere behandling enn en spontanspørretime. Så jeg kan ikke nå klargjøre en eventuell vilje til å bidra til dette før vi har sett hele Gassnovas bilde. La meg så si at i denne debatten er det også viktig å huske på at det er en reell forskjell mellom Mongstad og en del av de andre prosjektene. De fleste av de gasskraft- og ikke minst kullkraftverkene som må renses for å lykkes med 2-gradersmålet, er allerede bygd. Og vi er nesten sikre på at det er vanskeligere å rense allerede bygde anlegg enn det er å integrere rensing i et nytt anlegg, slik det f.eks. foreslås på Fræna. Under hver omstendighet vil vi trenge begge deler, men det er altså en helt selvstendig begrunnelse for Mongstad knyttet til rensing av allerede bygde anlegg, som er den største og vanskeligste utfordringen vi står overfor.